Jonas oppe igjen. I dag var du endelig tilbake. Hvordan føltes det? Det var en deilig følelse, og særlig på en dag hvor vi kjører over Lørenskog da. Det er alltid deilig. Lørenskog kom ut, hadde egentlig var best første fem minutterne, så tok vi over og styrte inn. Ja, jeg tror vi har ganske mange nye inn i laget, og folk kanskje ville vente og se litt hvordan de spilte før vi jobbet oss inn i matchen, og det funket jo ganske bra. Vi holdt dem på utsida de første fem og lot de styre og holde på, så tok vi over mer og mer etter hvert. Etter vi hadde en liten runde, en par taklinger på dem oppe i zonen deres, så da virket det som de trakk seg litt mer. Ja, vi var litt offensive da, var litt fysiske på dem der nede, da virket det som at vi kom inn i matchen ved å være fysiske, og det gjenspeiler seg det når de kjører over bekka våre, da blir det at de begynner å pelme, og det samme gjorde dem i dag, så da får vi satt press på dem og skaper sjanser. Men du selv, du var tilbake etter å stått over med skade hele sesongen. Det var litt sånn rustent innimellom, men ja, det er to store sjanser egentlig. Eller en stor sjanse og et skudd i første, og så ble det litt ja, det var egentlig sånn et bytt her og et bytt her. Det var ganske mye utvisninger i dag, så da var det sånn ganske greit da. Det ble ikke så mye spilletid, så det var ganske greit for meg å komme inn i den matchen her. Takk skal du ha. Bare hyggelig.